Jeg vil gjerne fortelle deg en liten anekdot om en fyr fra Bergen. En av Norges mest originale tenkere. En mann som spilte opp til paradokset. Det plutselige tankespranget. Bergens kvasseste penn. Min bok er som et kaldt hus for deg. Kråkene flyr ikke med tørre pinner til din ovn. Selv må du røve pinnene fra reiret. Med nebb og avføring skal kråkene forfølge deg når du har røvet deg varme. Kråkene fyrer ikke for deg. Du fyrer for dem. For dine vegger er borte. Er borte. For dine vegger er borte. Er borte. For dine vegger er borte. Georg Johannessen satte tydelige spørsmålstegn ved den norske tankegangen. Jeg går blant dem. Jeg taler deres språk. Som om jeg var en av dem. Men jeg forstår dem ikke. Og de forstår ikke meg. For en helt. For en slugger. For en bergenser. For dine vegger er borte. Stemmerett i USA og Norge var en tabbe. Bare folk som kan tre døde språk burde ha rett til å uttale seg om noe som helst. Det er noe med dette temperamentet, det flotte språket hans og det bergenske lynnet som gjør at vi er veldig stolte av å